Granerud. Nå det bare å vente og se i spenning. Skulle gjerne ha sett at Granerud var en del meter til ned i bakken for å virkelig sette press på Eisen Bichler. Det kommer han på forholdene nå. Hvis han får like dårlig forhold, jeg ikke bombesikker på at Eisen Bichler banner bakken da, men han har bedre forhold. Fått det grønne lyset, fått klarsignalet. Nå skal det avgjøres. Blir det nok en seier til Granerud, eller tar Eisen Bichler det igjen? Ta to seier den så. Oi! Oi, oi, vi får norsk seier og to nordmenn på pallen, dere! Dessverre for Eisen Bichler. Han får også veldig dårlig forhold, det samme som Granerud, men Granerud vinner! Hober på andre, og Robert Johansson hopper seg opp fra 25. plass til 3. plass. Ja, vi har snakket om det så mange ganger tidligere i sesongen, at Eisen Bichler er en hopper som hopper med små marginer. Her er det like før han går rett og slett trill rundt i bakken. Det er så mye energi fremover, at skier klarer ikke å holde det trykket med vanskelige forhold. Det skal...